Jeg har en innrømmelse å komme med. Jeg svensk, og det han selveste Carl Gustav som den egentlige far min. Det har kommet frem at han rotet skikkelig med et av hushjelpene. Og for å døsse ned hele saken, så ble jeg adoptert bort til Trøndelagen. Men jeg fant noe papir når jeg var bort på låven og skulle smøre skia min. Og de forteller sannheten. Så nå skal jeg ta affære og kreve retten min. De har aldri likt meg, svenskene. Men nå skal de få. Jeg har nemlig tenkt å kreve den svenske trona og bli kungen over svenskene. Og jeg godtar ikke noe mindre enn det, nei.